Hallo? Kan du høre meg? Husmann! Kulturutvalget! Løp! Jeg vet det, men det ser jo helt idiotisk ut. Greit. Greit. Nå ser jeg Trondheim. Hva gjør jeg nå? Du kan gjøre hva du vil. Drive presidenten rundt. Visste du at studentene bak Norges største uka, JC, er helt meningsløst for meg? Er det her et spill, eller? Hva er det for noe? Stop complaining. Du er et utrolig kjedelig plattformspill. Jeg er lei allerede. Greit, jeg døde av å treffe en mutter. Supercare! You only play for like 2 minutes. Hvordan skal jeg gidde å bruke tiden min på dette? Think about all the people who have put hours of work into this game. You ungrateful little fool. Isn't computer games what appeal to you young people nowadays? Hva er jo helt... Hva er vitsen? Dette blir for noe teik, men det gidder jeg ikke. Come on, give it a chance. Anniversary is coming up. We have to do something. Var det virkelig så kjipt, det spillet? Ja, seriøst, det ble for dumt. Jeg sa vi ikke traff målgruppa med det spillet her. Hjalp det ikke engang at du kunne være rektor Digenes? Hvor er sendingen min? Hun sitter bundet oppe på knaus. Jeg kan godt bli med. Jeg har tilfeldigvis med meg et nøkkelkort. Ja, 1 million. Rett i dass. Tilbake til tegnebrettet.